Det er lett å miste oppmerksomheten om det er mye som skjer på en gang. Det er vanskelig å være mentalt til stede når du er oppslukt av ting som skjer rundt deg. Eller det er kaos i tankene dine. Har du opplevd å sitte i klasserommet og ikke få med deg noe av det læreren sier? Kanskje er det fordi faget ikke interesserer deg. Men det kan hende at du tenker på noe som skjedde i friminuttet. Eller at du bare sitter og dagdrømmer. Da kan mindfulness hjelpe deg til å få konsentrasjonen tilbake. Eller oppmerksomhetstrening, som vi også kaller det. Forskere har ved å skanne hjernen funnet ut at noen hjerneområder blir mer aktive når vi øver på mindfulness. Denne oppmerksomhetstreningen bidrar til å dempe frykt, sinne og uro, og til å skape en positiv innstilling til livet. Denne effekten er ikke bare der når man jobber med øvelsene, men også i andre situasjoner i etterkant. Oppmerksomhetstrening handler om å lytte til kropp, tanker og følelser. Det handler om å trene på og ta vare på øyeblikkene. Når du opplever at ting i livet ditt kjennes vanskelig, kreves det mot til å stoppe opp og lytte til hva tankene dine sier. Og kjenne etter i kroppen hvordan du har det. Du skal observere det som skjer, og bli bevisst dine egne reaksjoner. Og dette kan du øve på. Her skal du få noen øvelser som kan hjelpe deg å være mer til stede akkurat nå. Gjør bare én øvelse om gangen, og fokuser på den ene tingen. Stopp opp i tankene dine, og bli bevisst hva du tenker. Kjenn etter i kroppen din. Hva kjenner du? Hvordan har du det? Prøve kroppen din å fortelle deg noe. Bruk flere av sansene dine. Hvilken lukt kjenner du? Hva hører du? Hva smaker du? Kjenn under beina dine at du har bakkekontakt. Fokuser på å bli bevisst pusten din. Pust med magen og trekk inn et dypt pust en gang iblant. Bruk naturen hvis det passer deg. Naturen gir deg gode muligheter til å bruke sansene. Vær oppmerksom på det som er rundt deg og det som skjer her og nå. Fokuser gjerne på de små tingene. En fugl som flyr, eller en sky som glir sakte over himmelen. Mindfulness er ikke noe du gjør på spesielle steder, eller til spesielle tider. Det handler om å være bevisst til stede, her og nå, og ta del i det som skjer. Det kan du gjøre når som helst, og hvor som helst. Bare prøv.